solidaritet mot alle som virkelig vil ha retten til å ikke tro. Det betydde ekstra mye at de som sto på talerstolen, eller de som sto på lista, fortsatt er her. Det betyr at vi klarer å markere et felles mål, og klarer å snakke det samme språket, og være enige om at retten til å ikke tro er noe vi alle tar på alvor, uavhengig av hvilken politiske parti vi tilhører. Muslimer som forlater islam er verdens mest forfulgte gruppe i hele verden. Å forlate islam medfører sanksjoner som henrettelser, vold, trakassering, utestengelse og psykisk terror. I hele 14 land kan skeptikere og ateister, herunder eks-muslimer, bli henrettet. Blant disse er det land som Qatar, Nigeria, Pakistan, Libya, De forente arabiske emirater, Iran, Malaysia, Sudan og mitt fødeland Somalia. Å stå frem slik jeg gjør her i dag, somalisk, lettkledd, eks-muslim, fritalende, blasfemiske kvinne, hadde kostet meg livet i Somalia. Så jeg er ekstra takknemlig for å kunne stå her og si at det går an å ha en tro, og det går an å ikke ha en tro, men at vi kan enes om at trussel på livet er noe vi ikke bør akseptere. Denne latente trusselen som tvinger mange til å underkaste seg, inkludert meg selv, er påtvingende. Du eier ikke dine ambisjoner. De er eid av klanen. Du eier ikke dine tanker. De er eid av Gud. Du eier ikke din kropp. Den er eid av familiens ære. Hvordan skal et menneske leve fritt, etter egne premisser, følge sine drømmer om frihet, likhet og toleranse, når samfunnet rundt ønsker å ha kontroll på hva du skal tro og hva du ikke skal tro på? Selv i mitt nettverk kjenner jeg mange som ikke har mot til å si høyt at de tviler. Dette skyldes ikke at de er feige eller at de er svake, men rett og slett fordi konsekvensene av å komme ut som frafallen er altfor omfattende. Det er massivt, det er ødeleggende, det er livsfarlig. Det forandrer hele ditt liv. Det tvinger deg inn til en ensom sted å være i. Tvilen handler rett og slett om å holde seg i live. Tviler du, så kan du si det høyt, men i de rette omgivelsene. Jeg kjenner 14-åringer som ikke tror på Koranen lenger, men av ulike grunner har de valgt å være lojale mot kitaben. Kitaben er den hellige Koranen. Dette fordi de blir systematisk indoktrinert til å tro at helvete bryter løs dersom de tviler. I en ungdom bor det ofte nysgjerrighet. Livet utfolder seg foran disse ungdommene. Spørsmål dukker opp. Blant annet er disse her. Hvem er jeg? Min allmektige alle er med meg i dag. Livet utfolder seg foran disse ungdommene. Spørsmålene som dukker opp er blant annet. Hvem er jeg? Hvorfor er jeg her? Hvorfor skjer dette med meg? Og overlever jeg dette? Dette er spørsmålet jeg har stilt meg selv, og dette er spørsmålet jeg vet mange tusen ungdommer i Norge og flere millioner i verden stiller seg selv i dag. Hvorfor måtte jeg være en frafallen og bli født i en muslimsk familie? Hvorfor måtte akkurat den skjebnen være min og ingen andres? Man føler seg som sagt helt alene i den tanken, for man tror at man har gjort noe så ekstremt som å tvile. I en sårbar tid av livet skal vi bli oppfordret til å søke svar i vitenskap, bøker, forskning, selvinnsikt og i de omgivelsene, i prøvelser og i opplevelser. Det å på forhånd få beskjed om at all kunnskap er nedtegnet i en bok skrevet for en god stund siden, er ikke intellektuelt stimulerende. Det stagnerer enhver utvikling av kunnskap, det stagnerer refleksjoner, og det legger skygge over ungdommens kreativitet. Vi i Vesten hadde ikke kommet like langt som vi har dersom Bibelen skulle få bestemme alt, slik det er i mange muslimske land.
Det går litt opp og ned. Hadde jeg vært troende, så hadde det kanskje gått bedre i dag. I mitt nettverk finner vi kvinner som går med hijab for å gjøre omgivelsene fornøyd. Samtidig som de føler at de blir utsatt for massive overgrep mot sine ukrenkelige lyster og ønsker. Mot sine ambisjoner om å eie sin egen kropp. Det er ikke lett å være kvinne. Det er i hvert fall ikke lett å være en eks-muslim når du er kvinne. Det vet jeg alt om. Jeg har blitt spurt om jeg vil forlate islam fordi jeg innerst inne vil være en hore. Det å forlate islam kan for mange være synonymt med at den som forlater islam vil være umoralsk. Så da hadde jeg sagt dette. Hvis det å ville være fri fra tvang og religion er synonymt med å være umoralsk, så er jeg kanskje Norges mest umoralske kvinne. Det er greit fordi det er lykkebringende å frigjøre seg fra patriarkatet og deres religion. I mitt nettverk er det også homofile som for lengst har sluttet å tro, men som av ulike grunner må gå med ulike masker. Den går ut på å fremstå som hetero og troende, fordi dette er den eneste godkjente og aksepterte livssynet. Seksualitet preger personlighet, og det er faktisk umulig å endre dette. Selv med veldekomerte heksetriks, bønn og religiøs rehabilitering, så er det umulig å bli heterofil når du er homofil. Er du homo, så er du homo, og det skal du være stolt av. Det samme hvis du er heterofil. Det aller viktigste er å ikke miste seg selv på jakt etter aksept og kjærlighet fra omgivelsene. Dette skulle jeg ønske noen sa til meg da jeg satt på koranskolen og lurte på om jeg faktisk var et helt umulig barn som ikke visste hvordan det var å være muslim. Å få dette ordet, du er virkelig ikke en god muslim, det tok jeg som den største fornærmelsen den gang, men nå er det faktisk veldig god, det liker jeg veldig godt nå. Vi som er fra religiøse og patriarkalske kulturer må si dette om og om igjen til det faktisk fester seg. Vi skal ikke bare lage debatt fra tid til annen, men lage en storm som er umulig å ignorere. Religion skal ikke følge folk til soverommet, der bør grensen gå. Å være et voksent, fritt menneske forutsetter at du har fravær av tvang. Dersom du ikke kan være fri fra tvang, kan du heller ikke være helt fri. Å være muslim var ikke for meg frihet. Det var ikke åpenhet, det var ikke stimulerende, det var ikke riktig. Det var kvalmende, påtrengende og feil. Men jeg har familie og venner. Nå er det en liten storm igjen. Jeg har familie og venner som er verdens vakreste personer. De er humanistiske, gode mot andre og inkluderende. De drar på fredagsbønnen, de bruker hijab, de faster og de ber 5 ganger om dagen. De ønsker alle å dra til Mekka. De ønsker å kose seg som en god muslim. De er for meg gode muslimer. De praktiserer sin tro som om noe privat, noe som gir andre også friheten til å være seg selv. De gir godhet og de gir aksept. På samme måte som jeg ønsker å distansere meg fra deres tro, så gjør jeg også plass for at de får mulighet til å distansere seg fra min vantro. Det er den individuelle friheten til å velge tro og livssyn jeg støtter helhjertet. Vi skal ikke tro at alle som tror på en Gud er mindre reflektert enn oss. For mange er troen skyldig til lykke og tilhørighet. Det skal vi til enhver tid respektere. Troende mennesker skal ikke være våre fiender, men våre allierte mot misbruk av religion som fratar andre sin frihet. I en ideal verden så skulle jeg ønske at det i dag var prester, imamer, rabbi og alle religiøse ledere under denne markeringen. Vi skulle ha vært samlet for en felles solidaritet-markering, men jeg vet også at det finnes mange religiøse ledere som praktiserer toleranse for vantro. Dette burde være mye mer synlig i mediene. Apostasi er etter min mening erfaring, et resultat av langvarig refleksjon, økt kunnskap om den religion du ønsker å forlate, og en god del grubling. Troen blir til vantro, den ikke troende står nå overfor viktige og livsfarlige valg. Koranen selv er ganske taus om sanksjoner mot apostater, men det er likevel en alvorlig forbrytelse å forlate religionen islam. Dette er et omstridt tema i den muslimske verden. Mange ekstremister vil hevde at apostasi straffes med døden, men det er også en del moderate muslimer som mener dette. Inkludert i Norge, når 40% av norske muslimer mente at det var greit å ha blasfemilover. Dette blir i mange miljøer normalisert fordi samholdet i det muslimske miljøet virker å være avgjørende for manges lykke. En kafir,
altså en som avviser Gud, en frafallen som ikke har behov for eksterne reguleringer fra en religion, en Gud, et samhold. Det er disse vi skal markere i dag. Tro og livsstilsfrihet er noe jeg støtter, om det så er retten til å velge religion og livssyn, eller velge det bort. Jeg ønsker å delta i dette arrangementet for å støtte ateister i vanskelig situasjon. Å være frafallen i islam er stigmatiserende, at jeg selv har brukt over 20 år på å innrømme at jeg ikke lenger er muslim. Det er en forferdelig situasjon å være i. Skammen følger deg livet ut, og det blir ikke lettere bare du har noen rundt deg. Vi trenger flere apparater som kan hjelpe eks-muslimer, og vi trenger definitivt ikke å skamliggjøre islamkritikk. Vi trenger en saklig islamkritikk for å gjøre lettere for eks-muslimer å vise seg. Dersom alle islamkritikere er rasister, så vil vi få store problemer med å føle oss akseptert i samfunnet. Da jeg var 17 år, var det ingen som sto frem som islamkritiker, jeg la i hvert fall ikke merke til dem. Det var ingen som skrev kronikker, det var ingen som hadde demonstrasjoner. Det var mye vanskeligere å komme ut som muslim. Nei, altså eks-muslim, unnskyld. Når vi i dag markerer denne dagen, er det viktig å fokusere på saken, og ikke hvem som fronter saken. Å fokusere på budbringeren er med på å vende vekk fokuset fra det som virkelig trenger at vi står sammen for en felles markering. En markering kan være starten på frihet for noen. En markering som kan gjøre valget langt enklere for de som allerede har tenkt tanken. Og en markering som viser solidaritet, kjærlighet og ekte engasjement for medmennesker. Det er en dag hvor vi feirer den friheten vi har fått, der indoktrinering, maktovergrep og sanksjoner blir utfordret av kunnskap, individualisme og nytenkning. En dag for ytringsfrihet, særlig religionskritikk, er den viktigste friheten av dem alle. Det er den friheten vi bør hylle. Der vi kan ytre oss for den mest neglisjerte minoriteten i verden, nemlig ateister og spesielt eks-muslimer som har måttet ta det vanskelige valget. Takk for meg. Ja, tusen takk, Shirika. Jeg synes det var også en glimrende introduksjon